mystiske lyder. Hallo, velkommen tilbake til en ny serie som jeg har på kanalen min nå. Jeg heter Einar, som du kanskje visste fra før. En harepus. Jeg er i et nytt custom app som jeg skal teste ut nå i sommer, for jeg skal ha ferie og sånn, så da tenkte jeg, hvorfor ikke spille inn en hel serie veldig fort? Det er masse harepuser der, de jeg hørte. Så tilfeldigvis så kom det ut et nytt sånn challenge map, custom map, som heter Captive Minecraft 4, som siden det er et 4-tall her, så betyr det at det har vært 3 før, men jeg har ikke spilt de. Jeg har sett en som heter Zisto spille det, men jeg har ikke spilt det selv. Konseptet her er, akkurat nå så er jeg omgitt av en... Jeg autohopper når jeg går mot kanten. Jeg er omringet av denne her veggen her, World Border. Det kjenner vi fra Slaskkraftserveren for eksempel. Men den er bare en gang igjen, så jeg får ikke gjort stort. Så konseptet er, hver gang jeg får en achievement, skal vi se hvis vi går på oppisk og achievements, hver gang jeg får en ny sånn achievement, eller bragd, er det det heter på norsk, så utvider grensen seg med en halv blokk i hver retning. Skal vi se, jeg vil ikke ha autohopping, jeg. Slå av den. Dette er i versjon 1.10 forresten, som også kom ut nå nylig, back to game, sånn. Så ja, det jeg må gjøre er å få masse nye achievements, så jeg kan få større plass å bolte meg på, og da selvfølgelig, målet er å få alle achievements. Så skal vi se, første achievement er jo å åpne inventory, så da gjør jeg det nå. Da-da, taking inventory, og så ser vi her i teksten, increased the world border. Ok, det blir rødt når jeg går inn i grensa, men jeg tar ikke skade. Ja vel, neste achievement, her er vi, ja. Neste achievement er getting wood, så da skal vi ta den. Boop. Da øker grensa litt til, den er grønn mens den utvider seg, riktig. Der er en til forresten, så derfor så ser vi der borte, her er det en isbjørn. Jeg er spent på hva det har å si. Vi ser, den gikk gjerne, skaffe litt mer wood. Og om ikke hukommelsen min er veldig dårlig, så er neste achievement... Nå tar jeg alle sammen. Neste achievement er benchmarking. Boik. Sånn. Jeg regner med at hver episode kommer til å være på cirka 10 minutter. Eller et kvarter. Jeg vet ikke, vi får se. Så derfor så kan det godt hende at mine episoder bare brått avslutter. Bare så det er sagt. For jeg har ikke peiling på hvor lang tid det her kommer til å ta. Sånn. Det her er blokken som jeg startet på. Den må jeg være forsiktig med og ikke dekke til eller fjerne. Det er en quartz-blokk, for her skal det visst nok dukke opp ting. Ok. Neste er... Time to mine. Aha! Det husker jeg. Og neste gang jeg får en achievement, så får jeg tilgang til en kista der, så det blir spennende. Og så er det flere kister som er gjemt utover... skal vi se. Ja, neste achievement. Ups. Det er getting an upgrade, er det ikke det? Men herfra så kan jeg også få time to farm, time to strike, getting an upgrade og hot topic. Så jeg tror jeg nå har jeg plutselig veldig mange valgmuligheter. Her er det bare snø. Er det likt overalt, eller? Blir jeg nå tvunget til å... Hva er under snøen her? Jeg tror jeg nå blir tvunget til å ikke ta getting an upgrade, men heller time to strike for eksempel. Så da gjør vi det. Time to strike. Så får vi se hva er i kista. Der er den. Ok. Torn journal entry. Og gold nuggets. 8 stykker. Som er 1 for lite til å få en gold ingot. Her har vi litt mat og armor. Det er fint. Ja, kiste kan jeg la stå der. Jeg mistenker at det ikke er noen måte å komme seg ut igjen hvis jeg begynner å grave videre nedover. Så. Eller at det har antagelig ingenting for seg. Det er bare masse snø. Ok. Hvor mye treverk har jeg egentlig? Jeg vet ikke om jeg tør å gå for å lage en øks riktig enda. Men jeg får jo leafblocks her, så jeg bør kun få en sapling. Hvis jeg får en sapling, så kan jeg være uforsiktig med V-en min. Kom igjen.
spørs det da, hvor lure er mapmakerne? Har de tenkt å nekte meg? Ja, ah, ok. Der, da fikk hun sapling. Greit. Men jeg har ikke noe jord å plante den i. Har jeg det? Jo. Jo, det har jeg. Har jeg ikke det? Vi har jord der. Ok, yes. Greit, da tar vi og setter av det hjørnet der til å gro en ny, et nytt tre. Ok, så da kan jeg lage meg en øks. Da har jeg faktisk fortsatt tilgang på planker. Sånn. Skal vi like gjerne ta time to farm også da. Pow! Der, da har vi utvidet grensa mange ganger allerede. Men jeg kommer ikke til å trenge den der med det første, tror jeg. Oh, og vi har fått litt. Kan jeg være så snill å få... Nei. Fikk ikke noe frø av det. Så mat kommer til å være en liten utfordring. Jeg har det her da. Jeg har ikke fått noe å steke det enda. Er det noe som gjemmer seg oppi her? Det er også et spørsmål. Ser ikke ut sånn. Det er nok bare snø som ligger på toppen av det treet der. Greit. Time to farm har jeg tatt. Jeg må prøve å ikke... Jukse for mye ved å se på achievement 3. Jeg føler det her må jeg få til. En blomst, jeg vet ikke om jeg kan bruke den til noe. Det er ingen achievement for å lage en spade, men jeg tror jeg skal lage en spade likevel. Sånn. Ja. Der, da begynner vi å ha alt man trenger. Der var det bare snø. Er det nå at jeg må nedover, rett og slett? Det er bare snø på undersiden overalt her. Hva med under kista? Nei, bare snø. Er det noen achievements for å gjøre noe med snøballer, mon tro? Jeg tror ikke det. Getting an upgrade er egentlig neste steg, føler jeg. Vi har fått time to farm. Ja, vi får lage snøblokker av det her. Kan hende jeg kommer til å trenge byggematerialer, jeg vet ikke. Oi. Åja. Åh, nå har det begynt å snø her. Sånn. Der er kista mi, sånn. Greit, nå må jeg jukse litt, tror jeg. Da har jeg fått noen flere saplings. Nei. Tenk om jeg ikke hadde fått noen saplings fra det treet her, da hadde jeg også antageligvis sittet litt fast. Har vi noe under her? Nei. Nope. Greit, da skal jeg sniktitte litt på achievements igjen. Den har jeg ikke fått, den får jeg ikke tak i. Time to strike, Monster Hunter og Cow Tipper. Fikk jeg lær? Det gjorde jeg ikke. Du får Cow Tipper bare av å plukke opp lær. Det spiller ingen rolle om du drepte en ku først, men jeg har ikke noe lær heller. Ok, jeg tror faktisk at jeg må grave, jeg. Må grave litt nedover for å finne ut hva jeg gjør videre. Hvor går vi da? Så et av mine mål her nå er å ikke dø for øvrig. Det er ingen garanti for at jeg klarer det målet. Oi, den spaden, den er nesten utslitt allerede. Da lager vi en ny. Ja. Vi tar en klassisk spindeltrapp nedover. Aha, det er et rom under her. Da så, jeg trenger litt byggematerialer. Nå bruker vi snø, siden det er det vi har.
Det går ikke an å sette noe mot mot den veggen. Ah, se her. Ah. Fancy. Hva har vi her? Ah, mer gold nuggets. Åh, jeg har glemt å lese boka. Det kunne hende at det var noe, noe tips i den boka. Torn journal entry, torn journal entry. Ok, så den her har jeg funnet først. La oss åpne den. Dere har sikkert lurt veldig lenge på hva som står i boka. Jeg har ikke tenkt på det engang. Dag 18. Jeg har endelig nådd området som var markert på kartet. I dag vil jeg sette opp camp, slå leir. Og i morgen kan jeg begynne å grave nedover. Ja, ok, så det var et tips der om å grave nedover. Gotcha. Hvor gjorde jeg av... Det var siste som jeg var perfekt gjemt. Så vi følger i noens fotspor, fjelligvis. Så her er neste steg. Ok, han brukte noen dager på å grave nedover, gitt. Dag 34. Et snøskred har begravet flukteruten min tilbake til overflaten. Uten en spade så har jeg ikke noe annet valg enn å bli under bakken til vinteren er over, og isen begynner å smelte. Greit. Greit. Jeg har bestemt meg nå. Jeg tror vi skal ta et kvarter per episode. Så vi har sånn 4-5 minutter igjen. Så vi følger etter noen som har vært på en ekspedisjon. Jeg tror jeg plukker opp kista hans. Bok. Takk skal du ha. Tør å reparere spaden. Nå skal vi minmakse som bare det her. Ser ikke ut til at jeg har noen måte å komme meg ned her annet enn å ta litt falling damage. Så da satser jeg på å plassere en blokk akkurat i det lander. Ah, Room of Monuments. Kult. Huh. Jeg klarte å sette en blokk da, så jeg minimerte hvor mye skade jeg tok. Ah, perfekt. Da har vi funnet stein. Og vi har et monumentrom her som vi tydeligvis skal fullføre. Det her ser... Wow! Ah, jeg liker denne effekten her. Tøft. Det er masse kul som har kommet med Minecraft 1.10. La oss... Det ser ikke ut som det kan spåne mobs her, men jeg har jo vært i nærheten hele tiden, så la oss plassere en fakkel eller to. Sånn. Ah, snakker om mobs. Jeg tror vi satser på å få en mer... robust vei ned her. Hvor var det laget? Der er den. Greit. Ups. Sånn. Og så kan vi grave oss ut her. Nå som jeg har vært her nede, så kan jeg se de greiene der, plutselig. Det var litt kult. Ok, og her oppe har det begynt å bli mørkt, så... Nei, vent da. Ups. Best å ikke sette noe der, ja. Det er der Monument Rewards kommer. Skal vi flytte nedover nå? Hei, hvorfor despawner ikke dere? Mystisk. Ok, men ja, da har vi egentlig, jeg føler jeg har gjort nok jeg for episode 1. Vi har funnet monumentrommet, og har tatt de første achievementene, så da ses vi i neste episode, hvor jeg fortsetter å gjøre noe med steinen som jeg har funnet, og finner ut mer hva som foregår med denne fortapte ekspedisjonen. Så takk for nå, så ses vi i neste episode.